Tror du at noen, vi noen gang kommer til å klare å lage en kunstig intelligens som erstatter oss eller blir bedre enn oss? Kunstig intelligens, en kunstig hjerne som kan tenke bedre enn menneske. Ja. Vi har jo hatt lyst på det der så lenge, helt siden datamaskiner omtrent, som man prøvde å lage det, og det viser seg å være fryktelig vanskelig. Jeg tror ingen innså når man begynte å tenke på kunstig intelligens hvor vanskelig og komplisert hjernen skulle vise seg å være. Men det er jo manges drøm, da, så det er mange som jobber imot det. Og, men hva er problemet da? Altså, denne hjernen vi har, den er ikke så stor. Den er ikke så stor, og den består jo bare av sånne bitte små nevroner som driver og skyter signaler frem og tilbake. Og vi begynner etter hvert nå å få datamaskiner som faktisk har samme rå regnekraft som det hjernen har. Men så viser det seg jo at hjernen er jo så mye mer. Den har komplekse fenomener. Altså det holder ikke bare at ett og ett nevron snakker sammen. Du må ha grupper av nevroner, og så går dette her oppover og oppover i lag. Så må du klare å skjønne dette her da, for å lage en kunstig intelligens. Det er det ingen som har klart enda. Vi ser jo de aller tidligste hjernene hos dyr i det hele tatt. De er sånn rundt 530 millioner år gamle. Så vi har jo hatt da en kvart milliard år med evolusjon før vi står her og prater med hverandre. Så det er en ganske lang prøving og feiling før du kommer til noe som kobler såpass som våre hjerner noen ganger gjør. Men det skal være sagt at hvis vi hadde fått det til, hvis man først klarer å lage en kunstig hjerne, så vil jo den vil være digital, den vil kunne koble seg rett inn på nettet, de vil kunne koble seg til hverandre, så de vil ha en fantastisk fordel i å dele informasjon, for eksempel. Så vi kunne lage en sånn kjempehjerne, altså en måte å snakke med hverandre på, det ville de antageligvis gjøre også, for det ville være en kjempefordel. Så klart at en sånn type hjerne vil kunne tenke kjappere og ha mer informasjon enn oss. Det er litt sånn Matrix-aktig at alle sammen ligger sammenkoblet. Vi får håpe da at ikke de er slemme når vi først har laget dem. Altså, Asimov vil jo ha sine tre robotlover, altså roboter og kunstig intelligenser skal ikke ha lov å skade mennesker og alt sånt. Jeg har kanskje min tvil om hvorvidt det går an å programmere inn noe sånt, så vi må nok heller tenke over hva vi gjør. På den andre siden, kanskje det er et naturlig steg i evolusjonen, gå fra biologi over til digitale former? Ja, det jeg synes jo det er sånn som spørsmålene i Blade Runner der er ganske spennende, der de robotene til slutt dreper sin skaper. Blade Runner har jo også et annet godt konsept, altså at dette med å lage en teknologisk kropp vil være vanskelig, men vi sliter jo med å lage en Mars Rover som ikke blir sittende fast i en sandpitt en gang. Altså det er veldig vanskelig å lage noe som kan bevege seg ordentlig. Kanskje da heller å utvikle en biologisk slags blank kropp som du kan putte inn en teknisk hjerne i, er det hele veien å gå. Det er det de gjør i Blade Runner. Ja. Men da tok det altså for oss og fra den første hjernen og til å utvikle en tankegang rundt noe mer enn bare sex og mat, så tok det da en halv milliard år. Så det blir spennende å se da hvor lang tid det tar før kunstig intelligens utvikler seg. Det er et spennende tema.